en veldig fin sangstemme. Hansen, kanskje? Ikke deg, nei. Jeg heter Markus Henriksen. Jeg heter Erlend Reitan. Og nå skal vi få noen påstander. Det er det vi sier. Q&A. Du skal på besøk til Drake, og han ber deg ta med en som lager god stemning. Hvis jeg blir invitert der, så har jeg gjort noe feil. Da hadde jeg takket nei til det. Ja, finne på unnskyldning på ikke kom, som vi ofte gjør. Ja, Hansen, kanskje? Han tror jeg har ravet på å komme på feil. Ja. Du skal klippe håret og ha kun én saks og én lagkamerat til rådighet. Hvem velger du? Sånn som vi sitter nå, så har jeg valgt det. Ja, jeg har faktisk valgt det. Da er det bedt om å ikke ha fått det. Ikke, ikke fått sånn linje. Jeg har valgt deg også. Vi kjører litt samme frille akkurat nå. Rosenborg skal ha avsparksfest på Tapperiet fredag 24. mars og trenger en som skal varme opp publikum før artistene kommer på scenen. Personlig, så, hvis jeg får si det, jeg har en veldig fin sangstemme, men det er litt bedre på sånn Coldplay, ja, litt sånn Fix You, for eksempel. Stop can reverse. Så det blir jo litt krasj med stemninga. Mm. Jeg tror får jeg et par øl på en Hanserud. Ja, jeg tror virkelig det har passet han, for det tror jeg han har vokst. Hansen er ikke sånn som folk tror. Nei, Hansen er ordentlig røver. Faktisk. Ok. Du trenger å friske opp klesskapet ditt, og tar med deg tre lagkamerater som skal plukke ut det nye antrekket til deg. Hvem tar du med? I hvert fall ikke Ole. Fordi Ole, det er jo klær vi får, som vi har på oss nå. Selvfølgelig. Det er sånn, altså, motfinne mot hoodies og... Fjorårets reisegenser, altså. Reisebukser. Gjerne kombinert med en dongeribukse. Ja. Så har jeg kjøpt seg en ny sånn flis, jeg vet ikke merke, men den går den med hele tiden. Jeg synes jo kanskje at Adrian har litt sånn ok stil. Nei, det er jeg uenig. Ja. Adrian. Okay. Vi er buksa på tynne legger, det passer dårlig. Men det er klart, Olaus jo, ser jo ok ut når han får på seg noen kule klær. Ja. Ikke alltid enig når han har sånn forkle rundt halsen og sånn. Det blir litt for mye for min del, men han har mye fint. Tangvik og Bore, jeg bruker alle pengene sine på klær. Ja, men Tangvik og... Det blir for kjedelig for meg, da. Ja, alt for kjedelig for meg, da. Det er jo ingen jeg kunne brukt. Nei, altså, jeg ville jo hatt min egen stil. Ja. Jeg er jo steinfornøyd. Klink. Ja. Men også hvis buksene til Holsa, unisex. Ja, det er jo mye unisex, da. Sara og Carlo, de deler buksa. Ja, og Carlo, det som er bra med Carlo, han kan jo handle på barneavdelingen på Sara og sånt. Ja, han gjør det. Altså, det sitt, det går til oss. Personlig så finner de ofte på Bergans eller Norge. Ja, ja. Og Hagløfs. Hagløfs er en favoritt for meg. Fint, og T-Rex. Noe annet. Når Adi også har noe kult T-Rex, så... Ja. Da biter du på. Da biter jeg på. Det er ikke noe tvil om. Så, hva er spørsmålet? Ja. Best kledd, ja. Så det var oss to og Skars. Oss to og Skars, ja. For da dekker vi hele spektet. Ja, det dekker vi ordentlig. Ja. Det er ikke noe problem. Anders Øyen gir seg som banemester på Lerkendal, og spiller han selv må holde orden på banen. Hvem passer som banemester, og hvilke assistenter bør han ha med seg i teamet sitt? Jeg kunne jo veldig sett for meg Holse gå med... gå med klipperen. Holse tror jeg faktisk, hvis han har fått det ansvaret, ja, så tror jeg han kunne blomstre. Ja. Virkelig. Han trenger bare å få det lederansvaret, så tror han har styrt bra. Men jeg tror han har gjort mye selv. Jeg tror han har dirigert, og hvem han ville ha hatt med seg... Som assistent da, er jo folk som hører på han. Og det er ikke mann, så da må det jo være Broholm, Jesper, Nypam, Jesper Håkon. Det er ungt, ja. Ja, det er ungt. De har gjort grovet. Håkon hører ikke på han. Rosenborg skal sende en deltaker til 400 meter hekk under OL i Paris i 2024. Hvem sender du? Tempo. Lang. Ja. Ikke deg, nei. Altså, jeg tror helt seriøst, altså, hvis vi har fått trent Ole Sæter, ja, han kunne ha blitt en bra hekkeløper. Ja. Edjo, de kommer seg på. De springer under. Ja. Hvis de har gått an. Så kan du jo se for deg Hansen, da. I ordentlig driv. Og da er vi ferdig med alt, da. Mange gode spørsmål. Veldig bra. Herre blir artig, Herre blir artig.